I denne videoen skal vi se hvordan du kan fjerne bakgrunnen på et bilde med Paint. Og Paint er det ærverdige bildebehandlingsprogrammet som følger med Windows operativsystemet som har vært her i minst 30 år. Og de har fått en liten opppussing de neste årene, og en av de er å fjerne bakgrunn. La oss se hvordan vi gjør det. Først må jeg gå på Fil, og så må jeg åpne, og så må jeg bla meg fram til å finne et bilde jeg vil bruke. Jeg finner fram dette bildet av meg selv foran Høgskolen i Østfold og trykker på åpne. Og så må jeg zoome inn slik at jeg får en utsnitt som ser fornuftig ut. Det gjør jeg nede i høyre hjørne her. Og så går jeg opp og så trykker jeg på denne knappen som heter Fjern bakgrunn. Hokus, pokus, filiokus. Og på 0,9 så har Paint fjernet bakgrunnen. Og det er bare mennesket som står igjen. Ok, la oss gjøre dette her litt mer avansert. Nå skal jeg sette inn et bilde av meg selv ved siden av bildet av meg selv. Da har jeg igjen dette bildet av meg selv foran Høgskolen i Østfold. Jeg går nå og skal finne et bilde nummer to, og jeg velger å ta det bildet her og nå. Så jeg går inn og skriver kamera-appen hvis det på en Windows-PC. Da åpner jeg kamera-appen som jeg kan ta bilder med i denne programvaren. Da velger jeg å flytte litt på meg, at jeg går litt ned i et hjørne her og blir litt mindre i denne sammenhengen. Og så trykker jeg på her borte på ta bilde. Titter i kamera og smiler. Kanskje peker litt. Der Magnus også. Og nå har jeg fått dette bildet og kan gå inn i dette bildet på denne måten. Nå går jeg opp på toppen av dette bildet, og så trykker jeg på disse tre prikkene, og så velger jeg kopier. Så går jeg tilbake til Paint, og her inne skal jeg bruke en ny funksjon nå som heter Lag. Jeg trykker på denne knappen Lag, og så trykker jeg nå på pluss, at jeg skal få et nytt lag. Og der tar jeg nå og tar Ctrl V og limer inn dette nye laget. Som dere ser så peker jeg feil vei, så her har vi en funksjon der vi kan rotere og flippe bilder. Jeg velger venn, loddrett, og da ble det jo sånn at jeg kan peke bort på meg selv som er på det andre bildet. Vi ser at jeg bør dra meg selv ned på denne enden. Men nå er det da viktig at jeg nå går og trykker på den samme funksjonen som vi akkurat brukte, og fjerner bakgrunnen. Og vips, så er det to bilder av Magnus i det samme bildet. Og nå kan jeg gå og velge fil, lagre som. Jeg velger ofte PNG-bilder, og da kaller jeg dette bildet for Magnus og Magnus. Og så lagrer jeg dette bildet for eksempel under bilder, og så trykker jeg på lagre. Ok, sier jeg videre, for nå blir det flata ut til ett bilde. Hvis du student hos meg på Høgskolen i Østfold, så er det dette bildet du skal levere. Et lite tips til slutt. Det som kanskje ville vært naturlig, det er å ta drag and drop, og så bare dra et bilde og slippe her borte på layers. Min erfaring er at det er vanskelig, at du må gå over i bilderappen, velge kopier, og så lime inn laget. Det går ikke an å dra to bilder inn, det er kun det første bildet du klarer å dra inn på denne måten.